Hallo. Gratulerer med dagen, godt folk. I dag er en dag da vi feirer is og snop. Men nå må vi være litt seriøse. Du må pølse opp. Ja, men det vi egentlig feirer er at Grunnloven har sitt 200 års jubileum i dag. For 200 år siden satte 112 menn fra hele landet og lagde Grunnloven. Norges grunnlov er Europas eldste og verdens nest eldste grunnlov, som fortsatt i bruk. Og i dag et samlende symbol for frihet, selvstendighet og demokrati. Grunnloven fikk 1814 var startpunktet for det moderne norske demokratiet. Den satte folk i sentrum for statens styre, i år kan vi derfor feire 200 år med folkestyre. I år kan vi også feire 200 år med fred mellom de nordiske landene. Frem til 1814 hadde Sverige, Danmark og Norge jevnlig ligget i krig sammen med hverandre i en langvarig kamp om makt og innflytelse i Norden. Etter den korte sommerkrigen mellom Norge og Sverige sommeren 1814 har det ikke vært krig mellom noen av de nordiske landene. I dag vil vi takke Gud for at vi bor i et fritt land uten krig og for at vi har ytringsfrihet og et skikkelig demokrati. Og for at Norge er et trygt land med en fin natur. For eksempel så har vi mange fine fjorder, daler og fjell. Et rikt dyreliv med fugl, fisk, gaupe og elg. Dette kan vi også være veldig stolte over. Norge er et utrolig fint land som er grunn til å være glad i. Nå må dere ha en riktig god dag og slå en ny isrekord. Tusen hjertelig takk for det. Så skal dere også få en liten gavekort på Kino for innsatsen.